Ja, da det Hudet mot WiiASE. Oi, oi, woo, whoop, ei, wow, hva skjedde? Wow! Wow, hva skjedde nå? Ja, hva skjedde? Yo! Yo! Det vannet, vet du. Det fordi jeg choka, så jeg vet ikke hva som skjedde, men det tekniske problemer, antageligvis, men jeg vet ikke hva som skjedde. Der lyden I hvert fall tilbake. Jeg vet ikke hva som skjedde, men hvor var det? Jeg kommer fort tilbake. Jeg tilbake. Det WiiASE som har leading nå. WiiASE ganske flink med hero. Jeg kan skrive, det bracket. Avenge mice! WiiASE 2-0 with Benjamin Rundt. Ja, det var du som vant over meg, ja. Ja, du spilte banjo. Så nei takk. Thwack! Han har psykop, dash fungerer jo relativt.
Hero wins! Dette hva er det? Det her vel Winners Final? Og første gang faktisk jeg har lagt merke til at Winners Final faktisk tidlig. Tidligere enn det vanligste. Jeg vet ikke om det bare meg, men... Banjo and Kazooie! Gang en hos skjuta halvdelt. Men velkommen, kan jeg gjøre? Oi, der sørte jeg litt av. Hvordan Trondheim, kan jeg gjøre? Vi altså har Psycho. Den drainer shielden til Banjo. Det er ganske bra. Psycho er ganske bra. Med crit, da det instant shield break. Uansett om du har Big Mama shield. Han har søket på igjen. Har du prøvd... Oi, hva var det? Bare kastet bort Naman som om det ikke en ting. Åh, hvorfor bruker du Naman? Nå det helt kaos på oss. Nå det folk som skriker og jubler hele pakka. Ikke whack, ikke whack, whack. Whack, whack. WiiASE... Jeg tror WiiASE tenkte også at det litt good. Det litt vanskelig å bli tristokk igjen, som også på PR'en. Whack. Whack in range, så... Snus. Oi, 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 oi! Nei! Ok. Så det 2-0 til WiiASE. Han leder. Nei, please, bytt musikk. Ikke main theme. Åh, Hudet. Ja. Jeg har faktisk aldri spilt Banjo and Kazooie. Det spillet heter, eller det bare Banjo? Heter det Banjo and Kazooie, eller heter det bare Banjo? Kazooie, Banjo? Ja, det heter bare Banjo and Kazooie. You'll see again.
Kamikaze? Nei. Flame Slash? Der må han attacke for å få damen tilbake. Oi, han bruker alt på Psycup. Han brukte den på Psycup. Det med WiiASE er at han liker å bruke Nanaen. Han liker ikke å spare. Han kan bruke store ting. Oh, crit! Whack! Nei. Han måtte fastfallet der. Ingen sjans om han, hvis han ikke hadde fastfallet å leve. Oi, det faktisk... Hudet klarer å ta WiiASE nå, så er det ganske... Da klarer han kanskje å vinne. Kanskje? Jeg vet ikke helt hvordan det fungerer. Men... Snooze... Ja, der Advance ikke. Og WiiASE advancer til Grand Finals. Neste kamp som blir streamet er mellom... Er det...